står midt i en høst. Høsten er rundt oss, overalt. Høsten er der ute på kontinentet, og arbeiderne er få. I Markus evangelium så leser vi i 16. kapittel og vers 15 misjonsbefalingen og Jesus. Og han sa til dem, gå ut i all verden og forkynne evangeliet for all skapningen. Og Tore nevnte jo det i går, at i all verden skal vi gå ut og forkynne evangeliet. Men det står faktisk, gå ut i all verden og forkynne evangeliet for all skapningen. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, men den som ikke tror skal bli fordømt. Og disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn skal de drive ut onde ånder, de skal tale med tunger. De skal ta slanger i hendene, og om de drikker dødelig gift, skal det ikke skade dem. På syke skal de legge sine hender, og de skal bli helbredet. Så ble Herren Jesus, etter at han hadde talt dette til dem, opptatt til himmelen. Han satte seg ved Guds høyre hånd, og de gikk ut og forkynte overalt. Og Herren virket med og stadfestet ordet med de tegn som fulgte med. Og titlen på prekenen min her i denne ettermiddag, det er Følg ruta. Følg den ruta som Herren har lagt opp for deg. Du er ikke skapt med en tilfeldighet, og ditt liv er ingen tilfeldighet. Din framtid skal ikke være noen tilfeldighet. For Gud så finnes der ingen tilfeldigheter, men han er en ordens Gud som nøye har planlagt alt som skal skje i denne historien. Det er history, his story, halleluja. Så han har kontroll på det som skal skje. Fremover, vi tror herlig Sverre at du setter ting på plass, og vi venter ikke på antikrist, vi venter på Jesus. Vi venter at han skal rykke oss opp i sky, så kommer det en trengselsperiode der. Og hvem er disse som kommer ut av den store trengsel? Det er disse som er kledd i hvite kapper. Det er disse som kommer ut av den store trengsel, står det. Nå er det nådens tidsutholdning, og vi er veldig glad for det, at det finnes en nådetid. Og da er det om å gjøre å benytte den nådetida. For de mennesker som har havnet i helvete allerede, som er gått til avgrunnen, der finnes der ingen bro tilbake til jord eller til himmelen, det er et svelg imellom, og da er det for sent. Men det gode nyheter er at i dag så er der en vei til himmelen, hans navn er Jesus. Han er veien, sannheten og livet, og nå er nådens tidsutholdning. Nå er det på tide å ta imot Jesus Kristus. Og så finnes det en stor høst der ute, og så er det for få arbeidere. Vi merker jo det når vi skal sette opp teltet nede i Europa, så står vi med 25 sigøynere på begynnelsen når vi setter det opp, og så står vi med 20 igjen når vi skal ta det ned, og så er det for få arbeidere. Og det er alltid et problem, og det er et problem i Guds rike, at det er mennesker som er ulydige mot den kallelse som er lagt ned på hver enkelt. Men i de siste dager så driver den hellige ånd arbeider ut på høstmarken. Derfor så kjente vi i Himmelpartner-teamet at vi ble drevet til å ta den der konferansen her, for at det er noe som driver, og det er et hjerte, ikke vårt hjerte, men Guds hjerte, som ønsker å se alle sine tjenere ut på banen, fram på dekk, ta på kjolene. Ikke vær redd for å ikke stå i skyggene nå, nå er det på tide å komme ut i banen. Den banen som Gud har lagt foran oss. Og Jesus, han staket den kursen når han forlot denne jord og satt seg ved Faderens høyre hånd, så sa han før det, gå ut i all verden og forkynn evangeliet. Og så beskriver han hva vi skal gjøre for noe. Vi skal legge hendene på de syke, vi skal drive ut under andre, vi skal forkynne evangeliet og manifestere Guds kraft på denne jordkloden. Og denne konferansen, den er for du, min venn, som sitter her på stolen, det er for at du skal få en berøring med Gud. Vi skal betjene mennesker her etterpå, og min bønn til Gud er at du skal få et mektig møte med Jesus, med hans ånd. For det er mer for barna å få. Det er mer for barna å få. Du vet at jeg hørte en predikant som sa noe veldig fint, og han vinklet det noe sånt som jeg prøver å gjenfortelle det her. Og han sa det at Gud har alt. Han har skapt himmel og jord, han har alt. Han har gater av gull, han har engler. Det er ikke den ting Gud ikke har.
Hvis du skulle feire jul sammen med Gud, liksom, hvor skulle du kjøpe julepresang til Gud? Da har du fått et problem. Han har alt fra før. Det er som foreldrene våre, de har alt. Så det er slips og konfekt, liksom, det er smør på flesk, men de får det allikevel. Og sånn er det med Gud, at han har jo alt. Men det er en ting han ikke har, og det er fortapte sjeler. Det er det eneste han ikke har. Og du kan tenke deg selv at når du trenger et eller annet til hus og hjem, for eksempel du trenger en ny sofa eller noe sånt, så begynner du å blage gjennom reklamebladen og lete etter et bra tilbud på en sofa. Kanskje du går inn på finn.no og du begynner å lete på nett om du kunne gjøre et kupp og finne en sofa. Og du begynner å lete og søke etter det du ikke har. Og sånn er det med Gud, at han har jo alt, unntatt en ting, og det er de sjelene som er gått bort ifra Gud, som er falt bort ifra nåden ifra Gud, som ikke er der. For jeg tror at alle barn som fødes inn på denne jord, det er Guds barn, de tilhører Guds rike. På et eller annet tidspunkt så glir de bort ifra sin skaper, og så glir de ut i denne verden, og så søker Gud etter de menneskene. Og når vi har en sånn konferanse som dette her, så vil vi merke og vi vil kjenne hjertelaget til Gud, for han er jo midt iblant oss nå med den hellige ånd, og vi kan kjenne det hjerteslaget at de slår for de fortapte, og Gud har en inderlig søken etter de fortapte. Og la oss si at du skulle feire jul sammen med Gud. Hva er det fineste presangen du kunne ha gitt Gud? Bare for å ta et sånn banalt bilde da. Tenk at hvis Gud hadde gitt børsta, det har han ikke, for han er i all evighet. Tenk at du, men bare feir jul sammen med Gud da. Hva gir du til Gud? Han har alt, men det er en ting han ikke har, og det er sjeler. Og det skjønneste og det beste du kan gi til Gud, det er å bringe hans sjeler. Fortapte sjeler, som har vært ut forbi hans rekkevidde. Vi kan ikke gi noe til Gud. Vi kan gi han lovprisning. Vi kan gi han vår takk, men vi kan ikke gi han noe mer enn det. Vi kan gi han vår liv, vår tid, men når det gjelder andre ting, så er det ingenting vi kan gi han. Men vi kan rive noen sjeler ut fra ilden ved å forkynne evangeliet, og så kan vi bringe deg til Gud, deg er menneskene. Og det er det vakreste, det skjønneste Gud noen gang får. Det er sjeler. Den vise fanger sjeler. Nå er det sånn at fra 70-tallet oppover så har vi hatt bølger med ting som Gud gjør opp igjennom historien. Vi hadde pinsebevegelsen og så videre. Og vi ser det, ja, bølgen på 70-tallet så var folk ganske grønne på Guds ord og det teologiske og sånt, men det var en sterk Jesusbevegelse. Og så kommer 80-tallet, og så kommer det en bølge av undervisning. Og vi satt med haka sleppet. Det var kjempeundervisning om tro og om det ene og det andre, og vi hadde aldri hørt maken. Og så kommer det tidsperioder der det apostelambetet kommer mer og mer fram. Men i den tid som vi er allerede gått inn i, og som kommer fremover, så kommer det profetiske til å slå an tonen. Og de som kommer til å kjenne tegne den tida før Jesus kommer igjen, og den tida vi allerede gått inn i og kommer til å tre enda sterkere inn i, det er det at alle tjenestegavene kommer til å forene seg på en måte som historien aldri har sett før. Gud har bygd opp et fundament både gjennom undervisning og åpenbaring som gir forståelse mellom tjenestegavene der hyrder, evangelister og profeter, alle jobber i sammen og har et hjerte for hverandre. Og det som vi enda ikke har sett så sterkt opp igjennom de 50-60 siste årene, det er det profetiske, og det kommer til å slå an tonen veldig inn i den troendes tjeneste. Så kommer det profetiske til å være som en ny bølge, en ny våg som bare kommer over Guds folk. Det kommer til å være en profetisk salvelse. Gud kommer til å styrke tjenestegavene mer enn noen gang. Det kommer til å være spektakulære tegn under mirakler over hele kloden gjennom sterke apostoliske tjenestegaver og så videre, evangelister og sånt. Og så
vil verden få se at det en enhet mellom tjenestegavene. Og de tjenestegavene som ikke bare kommer og går, men som står ut løpet, som fullender løpet sitt, det de tjenestegavene som forankret i Guds kjærlighet, som døpt i Guds kjærlighet, som står på fundamentet kjærlighet. Og det det som binder nådegavene sammen. Og plutselig blir det ingen misunnelse, plutselig blir det ingen rivalisme og krangling mellom områder og så videre, men plutselig så man bare i Guds kjærlighet fordi at man har fått hjerte til Gud for de fortapte sjelene. Og man ser det at høsten stor, men arbeiderne få. Her må vi stå skulder til skulder og gå manngard igjennom høstmarkene for å sanke inn så mange som mulig før Jesus kommer tilbake. Det kommer en profetisk vekkelse over kloden vår i de dager som vi går inn i nå. Den kommer til Norge, den kommer til Skandinavia, den kommer til Europa, den har allerede begynt i USA, den kommer til å slå spesielt inn i den troendes tjeneste, der den troende kommer, den i dagliglivet kommer til å operere i kunnskapsord. Og i helbredelses nådegaver. De to gavene der kommer til å flyte veldig sterkt i den profetiske paraplyen, i den troendes tjeneste. Og det som jeg ser at av og til så sier Herren at forløs nådegaver. Så gjør jeg det, og så møter folk ut på en mektig måte, og så reiser jeg, og så detter alt sammen ned igjen, og så vet ingen hvordan gjør vi dette her med nådegaven. Det finnes ingen undervisning om det. Men nå kommer det en periode i vår nasjon der undervisningen kommer til å gå veldig. Hvordan operere i nådegavene? For det er så mye uvitenhet om det, og det er bare undervisning som den differensen som skiller folk fra å bare forløses ut i et overnaturlig, guddommelig liv i hverdagen. De kommer. Profetene kommer til å innta Norge. Halleluja. De kommer til å se profetene mer enn noen tjeneste i de neste 10 årene til å bare innta Skandinavia og heve standarden, forberede Jesu gjenkomst. Halleluja. Gud har lagt og staket ut en vei. Sverre talte om å være venn med den hellige ånd. Og Gud hadde sine venner i Gamle Testamentet. Det var ikke så mange av dem. Men han hadde i hvert fall 2 venner. Og det var Moses og Abraham. Moses talte med Gud som en venn taler med en venn, som en neste taler med en neste. Han gikk inn i tabernaklet. Josua satt på utsida og var fjetra, han gikk ikke derifra. Når Moses gikk ut, så ble Josua igjen. Josua ble aldri den samme etter å se Moses, mesteren sin, tale med Gud. Josua var sammen med Moses oppe på fjellet. Jeg satt der i 6 dager og ventet på Herren, og så gikk Moses inn i skyen. Og Josua satt fjetra der og ventet. Han så hvordan forhold Moses hadde med Gud. Og så ser vi en annen venn av Gud, Abraham, som var en Guds venn. Og når du er en venn av Gud, så er det et gjensidig forhold av respekt. Og når Gud steg ned for å knuse Sodoma og Gomorra, så tog han en tur innom sin venn Abraham for å snakke igjennom hva han hadde tenkt å gjøre. Han delte det med sin venn for å høre hva Abraham hadde å si. Så sier Abraham om det var 50, om det var 40, om det var, bare 10 igjen. Og det samme gjorde Moses. Når Israel hadde syndet så grovt, og Gud var så vred at nå utsletter jeg hele folket, så vil jeg gjøre det til et stort folk, sa han til Moses. Så stiller Moses seg i gapet, så sier han at Gud, måtte det ikke være sånn at du ikke fullførte din gjerning? Måtte det ikke være sånn at folkeslagene rundt her skulle si at Gud prøvde å føre folket sitt ut av slaveriet, men han lyktes ikke? Må det ikke være sånn? Så stilte han seg i gapet, og Guds venn hadde så påvirkning på Gud, den allmektige, at de kom til en løsning. Og så bar det gjennom allikevel.
Den linken der imellom Gud og de fortapte, de som er dømt, for å si det sånn, det er du. Det er oss. Vi har en prestetjeneste som Ester gikk i gapet mellom folket sitt og kongen. Så har vi en prestetjeneste der vi går inn i gapet for andre mennesker. Der er en løype som Gud har lagt foran oss. Her er veien, gå på den. Og du finner ikke den veien uten å lytte, uten å høre ifra Gud. Der finnes en vei for det, min venn. Der finnes forførende ånder i denne verden som forfører mennesker inn i vranglære og så videre, ut av kallelsen med livet. Men det finnes en vei, og den veien er ut på høstmarken. Om du er evangelist eller ikke, spiller ingen rolle. Du har en del. Du har en del av det høstarbeidet der ute. Alle tjenestegavene, troendes tjeneste, alle sammen har en del av den oppgaven som ligger der ute. Så du kommer ikke utenom. Du er bare en del av det. Du er satt her til å vinne mennesker, gå ut i all verden og forkynne evangeliet. Om du bare sitter hjemme og gir penger til evangelister, ja, da er du med. Om du ber, så er du med. Ja, om du støtter noen, så er du med. Du er med på et eller annet vis med din gave og din tjeneste. Men steder er viktig for Gud. Og Gud, han fører oss til et sted. Han gikk bort for å berede oss et sted i himmelen. Og steder har alltid vært viktig for Gud. Når Gud hadde tatt ut Israel av slaveriet i Egypt, så førte han dem på en rute inn i løftets landet. Og det var en rute, det var en vei der. Og det finnes en vei for det, min venn. Du som har kjent på en kallelse i så mange år, og som ikke helt skjønner hvordan du skal få forløsningen ut i det som Gud egentlig har lagt ned i der, så finnes det en vei der. Og det handler stort sett om frimodighet, å være gal nok til å gjøre det. Og Gud elsker sånne gale folk som tar risiko, og som våger å dumme seg ut for Gud. Det er de menneskene som havner som høstarbeidere. Og der fantes en vei, en rute der ute i ødemarken, gjennom ørkenen og inn i løfteslandet. Og i 2. Mosebok, kapittel 23, vers 20, så sier Gud det at «Se, jeg sender en engel foran deg for å vokte deg på veien og for å føre deg til det sted jeg har utsett for deg». Gud har utsett et sted for oss alle sammen, en posisjon, et område å virke og tjene ut ifra. Så står det, ta deg i vare for ham, den engelen, og hør på hans røst. Vær ikke i en strid imot ham. Han skal ikke bære over med deres overtredelser, for mitt navn er i ham. Men dersom du lyder hans røst og gjør alt det jeg sier, da vil jeg være en fiende av dine fiender og en motstander av dine motstandere. For min engel skal gå foran deg og føre deg fram til det landet hvor amorittene og hetittene og ferisittene og kanaanerne og hevittene og jebusittene bor, og jeg vil tilintetgjøre dem. Du skal ikke tilbe deres guder eller tjene dem. Du skal ikke gjøre det som de gjør, men du skal rive deres avgudsbilder ned og slå deres steinstøtter i stykker. Der skal tjene Herren deres Gud, og han skal velsigne ditt brød og ditt vann, og jeg vil holde sykdom borte fra deg. Det skal ikke være noen kvinne i ditt land som føder i utyde eller er ufruktbar. Dine dagers tall vil jeg gjøre fullt. Det finnes en vei, og det finnes et sted, og kommer du til det stedet som Gud har ordinert for det, så er det velsignelse, det er legedom, og ting vil fungere på det stedet. Det som vil fungere for det, min venn, det er ute på høstmarken. Det er der miraklene fungerer, ikke hjemme i sofaen, men miraklene skjer der ute blant de ufrelste. Og jeg har lært meg en ting, at blant de ufrelste, der skjer det aller meste. Det er så lett å be til helbredelse for ufrelste mennesker. Nå har jeg nesten heller begynt at jeg, på et møte så vil jeg heller be for deg før deg blir frelst. At det blir helbredet. Det er der ute de virker. Disse tegn skal følge de som tror ut i høsten, ut i alle verden. Der skal leia tegna følge. Og det som hele himmelen bare backer opp og følger med når vi går i tro ut på et eller annet område som du er satt til for å bidra med at mennesker skal bli frelst. Så jeg sender en engel foran deg, står der. Og det er veldig mystisk. De aller fleste teologene er vel enige om at dette er Jesus. Han var skystøtten, han var ildstøtten, og den Herrens engel som Gud har lagt sitt eget navn inn i han. Andre mener på at det var en engel og sånn. I 1. Korinterbrev 10, 9,
så sier Paulus rett ut at klippen, det var Kristus, som fulgte dem der i ørkenen. Han var skyen og ildstøtten. Og et bilde på Kristus. Han var i begynnelsen ordet. Han var ikke Jesus enda før han ble født av jomfru Maria. Men han jeg må ha med vann. Halleluja. Tørre predikanter, det er fæle greier, vet du. Yes. Så der finnes en engel som går foran. I dette tilfellet så er det nok Jesus Kristus selv som banet den veien der, eller kanskje det var en engel. Dette var ikke nådens tidsutholdning. Det var før nådens tidsutholdning, det var den gamle pak. Og det står, ta deg i vare for ham og hør på hans røst. Vær ikke i en strid imot ham, står der. Han skal ikke bære over med deres overtredelser, for mitt navn er i ham. Står der. På engelsk, do not provoke him. I 2. Mosebok, kapittel 33, vers 2, så står der igjen det samme. Jeg vil sende en engel foran deg og drive ut kanaanerne, amorittene, hetittene, ferisittene, hevittene og jebusittene og alle parasitter. Dra opp til et land som flyter med melk og honning, og så videre, og så videre. Halleluja! Så, der finnes en guddommelig rute for deg, min venn. Det er planlagt allerede før du var skapt i mors liv, før dine ben var lagt i din mors mage, så var det allerede før verdens grunnvoll faktisk, så var det bare lagt opp et løp for det. Og det som slår meg, det er at David, når han falt i synd, og han gråt og ba om tilgivelse, og profeten Nathan talte til ham, og Gud talte gjennom profeten, så sier Gud til David at jeg ga deg jo alt sammen. Jeg ga deg det ene og det andre, og rikdom og makt, og seier over fiendene, og så gjorde han det han gjorde med Batseba. Og så sier Gud noe som jeg beit meg merke i. Og hadde du spurt, så hadde jeg gitt deg mer. Hadde du spurt, så hadde jeg gitt deg mer. Om ikke det var nok, så skulle jeg gitt deg enda mer. Og det finnes et potensial på denne her løypa, denne vandringen. Og det som Gud har forberedt, det tar han ut i det fulle. Han gir alle forsyninger. Han gir alt som trengs for å vandre i den løypa der. Nå jeg sto på barbakke og visste ikke hvordan jeg skulle gå til Europa for å kunne evangeliet, så tenkte jeg for å ta et telt, og jeg hadde ikke telt, og så går jeg bare ut på vannet, og så bærer det, og så kommer der et telt, og så begynner riggen å rigges opp nå med stoler og scener og alt dette her som vi trenger for å gjøre det, og så ser du også en Gud bare backer opp, for det at det finnes en rute, det finnes en vei, det finnes en plan, det er et kart som Gud allerede har tegnet opp for hver enkelt av oss, før vi var født. Og det som er veldig bra, det er at han har gitt sine engler befaling om oss. Salme 91, du skal ikke frykte for nattens redsler, for pil som flyr om dagen, for pest som går fram i mørket, for sott som ødelegger ved middagstid. Om 1000 faller ved din side, 10 000 ved din høyre hånd, til deg skal det ikke nå. Du skal bare se det med dine øyne, se hvordan de ugudelige får sin lønn. For du, Herre, min tilflukt, den høyeste har du gjort til din bolig. Intet ondt skal ramme deg, og ingen plage skal komme nær til ditt telt. For han skal gi sine engler befaling om deg, at de skal bevare deg på alle dine veier. Så hvis du vil ha englebeskyttelse, så må du komme deg ut på veien. Ikke ut av sofaen, ut på veien, for der er englene sendt. Og her sendte Gud en Herrens engel, la navnet ned i han, så sendte han englen foran Israel for å bane veien inn i løfteslandet, i den åndelige verden. Han sendte englen foran. Så har Gud sendt oss på et oppdrag, og Gud sender sine engler på oppdrag. Engler går på oppdrag ifra Gud. Det som er verdt å merke seg, det er at når Gud har gitt en engel et oppdrag, her er kursen, her er kartet. Her er kartet til Gudmund, sier Gud til Gudmunds engel. Ja, men det er greit, sier engelen. Jeg tar kartet, og så går jeg foran. Og så kikker han bak skulderen, så ser han at Gudmund, han tog en annen vei. Han er på jordet der, en annen plass. Da hadde engelen blitt litt snurt, tror jeg. Do not provoke him. Han skal ikke bære over med dere. Den engelen er satt på oppdrag for å geleide det inn på ditt løftesland. Og vårt løftesland, det er høstmarken der ute i disse dager. Halleluja.
Han satt der for å bane veien ut der. Og hvis du stikker av på andre veier, fokuset ditt forsvinner. For djevelen, han hopper og skriker og prøver å ta fokuset ditt hele tida for at du skal gjøre andre ting enn å følge den engelen som har fått i oppdrag å føre deg gjennom. Når Elisabeth og Zakarias, de blir med barn, Zakarias går inn i det aller helligste som prest, og der kommer engelen Gabriel. Så sier han det samme som han har sagt til Maria. Du skal bli med, eller dere skal få et barn, Johannes. Og så er han litt mer, han er litt eldre, vet du, og Maria, hun sa, ja, skje som du vil, og hun lurer bare på hvordan i alle dager skal det gå til. Og er nysgjerrig, vet du, dette, hvordan henger dette ihop, og ja, men det er greit, hun aksepterer det, so be it. Men Zakarias, han grubler meg, vet du, så han sier det at, ja, men hvordan i alle dager er gammel, hvordan skal det gå til? Og der var en nesten samme replikken, men bakom så var det en tvil der. Til og med englen sto der, i det helligste. Det var jo knallsterkt. Det er en engel, Gabriel. Og så begynner han å argumentere og betvile. Ja, så når du tenkte å gjøre det, da? Har du først sett en engel, så har jeg ikke vært bekymret for at andre skulle skje. Da er det liksom, whatever, liksom. Det tror jeg på alt, liksom. Og da ble den engelen sur på han. Do not provoke him. Gjør som han sier. Og det ser ut som engler har til en viss grad en viss myndighet til å gjøre ting litt på egen hånd. Så han sa det, ja, fordi du ikke trodde på meg, så slår jeg deg stum, sa han. Bang. Det står ikke at Gud sa at han skulle gjøre det, og engelen selv som ble skikkelig irritert på det der. Så han ga han ei lekse. Kom ut og måtte skrive på tavler, vet du, og sånn. Det hadde jo sikkert vært bedre om hun, Elisabeth, hadde blitt stum, men det var Zakarias. Så det var ikke fred å få i huset likevel, men... Det var liksom straffen til engelen. Nå ble det han. Han var uheldig. Kunne ikke forsvare seg på henne i måneder. Så alvoret i det er at ta deg i vare for ham, og hør på hans røst, vær ikke i en strid imot ham, han skal ikke bære over med deres overtredelse, for mitt navn er i ham. Og det finnes et alvor i denne tid, der at mennesker må ta et valg om å ta sitt kors opp, ta et valg om at Jesus, du er hele mitt liv, har du 30%, har du 90%, har du 100% av mitt liv, og har du 100%, så kan det være at sjefen sier det, ja, flytt til et annet sted, dra til Zimbabwe, gå på de naboene og spør om han har vondt i kneet og be for han. Det er bare ubehagelig, altså, uansett hvordan det er. Og den eneste måten å kunne leve med det å tjene Gud, det er å dø, og så leve i Kristus, og la Kristus leve gjennom oss. Bare bli ferdig med det, med alt det jordiske. Og nå er vi så nærme, himmelen, selv om Jesus ikke skulle komme igjen i vår levetid, så er vi så nærme, du vet, et menneskeliv er bare en gnist i evigheten. Og om du skulle bli 100 år, så er det likevel, det er bare en vits, det er jo bare, blupp, så er du 100 år, og så er det over. Det er bare en liten tidsperiode. Hvorfor skal vi kave etter det jordiske, når vi går inn i evigheten, inn i det himmelske? Og akkurat her og nå så tror jeg Den hellige ånd, han forklarer det så mye bedre enn meg, men han taler direkte til hjertet. Han setter bare fokuset, der han rensker bort alt det jordiske som har hatt fokus. Og vi må ha det jordiske for å fungere som mennesker, selvfølgelig. Vi er litt mer primitive enn engler. De må sikkert synes at det er rart med oss som må drasse rundt på denne kjøttklumpen her, liksom kroppen vår, og ikke kan vi gå gjennom vegger, og vi kan ikke bevege oss fortere enn løpe 30 km i timen maks, liksom. De kan bare med lynets hastighet bevege seg fra den ene siden av jordkloden til den andre. Men det finnes en kallelse. Det finnes en kallelse akkurat her og nå. På hver enkelt. Jeg kan ikke forklare det, men Den hellige ånd, han er en mester. Til å kalle, det er jobben hans. Til å kalle på mennesker. Og så sier Jesus et sted at om de minste at deres engel står alltid foran Guds åsyn, så har alle en engel. Og den engelen har et oppdrag. Og det er å føre deg inn i fullheten av det Gud har kalt deg til. Do not provoke him.
Samarbeid med himmelen. Samarbeid med Gud. Samarbeid med englene hans. Ikke gjør dine engler frustrerte. Ikke gjør deg arbeidsløse. Ikke la dine engler kjede seg. Ikke la deg være frustrert fordi at her er det ingenting å gjøre. Men sett deg i arbeid. Det fins et kart. Det fins en rute for det som er guddommelig. Som er lagt opp for det. Og jeg har erfart akkurat dette jeg snakker om. Det hender at engler kommer i drømmer eller når man er våken. Av og til så ser andre engler. Jeg husker jeg var i Ungarn, og så var det en dame som stod to engler på hver side. Der, sa. Jeg så ingenting, men jeg tror det så gjerne. I Kenya der var det to engler som stod ved siden min. Vi holdt på å bli skutt omtrent, men kom igjennom. Englene var med. En gang så var vi... Mange ganger så har vi, når jeg ser i ettertid, blir redda ut av situasjoner. Englene er med. Det er en kurs, det er en rute. De er på oppdrag, akkurat som vi er på oppdrag. Og så er de med. Og så har jeg lagt merke til en ting. Jeg husker jeg var i mars i fjor, så var jeg på Elim Heddal, og vi hadde møteserie der, og jeg gikk hver dag og bar på lokalet der, og og når man ber i tunger, så forløser man og aktiviserer engler i atmosfæren rundt. Vi kan jo ikke gi direkte ordre til engler, for det er Gud som gir sin befaling om oss. Han gir sine engler befaling. Så aldri snakk til engler, aldri tenk så mye på dem. Tenk på Gud. Halleluja. Men vi skal vite de åndelige realitetene som vi begir oss med, fordi at vi ønsker å samarbeide med englene. Det er våre tjenere, medtjenere. Den engelen som viste Johannes rundt i himmelen, han sier det at han var så herlig og skjønn, så Johannes ville tilbe han, vet du. Og det må du ikke gjøre, sa han. Den engelen hadde sett det som skjedde med Lucifer. Han ville ikke bli kastet ut i himmelen. Det der gjør du ikke, sa han. For jeg er en medtjener med deg, sa han. Og de tjener sammen med oss i den usynlige verden. Når du ber i tunger, så ber du i ånden. Og i Salme 103, vers 20, så står det det at Guds engler lyder røsten av Guds ord. Det står ikke at det lyder Guds ord, det gjør det jeg. Men røsten av Guds ord. Derfor har jeg sett at når jeg ber i tunger, så forløses engler rundt meg. Når jeg forkynner Guds ord, så forløses engler. Når jeg proklamerer og profeterer, så forløser Guds engler. For det går som lynglimt ut for å fullføre Guds dommer på Guds ord. Om Guds ord kommer fra Guds munn eller min munn, spiller det ingen rolle. De handler på Guds ord. De handler på Guds ord. De lyder røsten av Guds ord. Når du ber i tunger, så taler du ikke alt mulig vas. Du taler Guds ord. Du taler Guds løfter, du taler alltid henhold til Guds ord, du taler den perfekte guddommelige vilje inn i åndsverden og over ditt eget liv, og engler begynner med en gang å handle på det. Og igjen så ser jeg når jeg på møtekampanjer i Norge, og jeg får et bedehus for meg selv og tar noen timer i tunger, så blir det en veldig livlig og sterk atmosfære på det møtet, og det blir veldig lett å preke, og det blir lett at mennesker tar imot helbredelse og så videre. Jeg husker jeg gikk på Elim Heddal der, og så gikk jeg der og ba, og så snur jeg meg rundt, og der står en engel ved miksepulten. En svær engel. Han bare sto der. Sa ingenting, og jeg vet ikke hva han gjorde der. Men du, verden var åpent. Godt det var å være på Elim og preke evangeliet. Det var åpning. Halleluja. Englene er sendt foran for å rydde vekk parasitten, holdt jeg på å si. Jebusittene, kanaitene. De rydder vei i åndsatmosfæren. De rydder vekk demoner og demonisk aktivitet over et område. Så når en engel kommer ned der, så kjenner du Guds herlighet der. For de står alltid foran Guds trone og bringer med seg glansen, akkurat som Moses hadde skjein fra hans ansikt når han var nær Gud. Sånn er det med englene. De har vært så nær Gud at når de kommer der, så er det bare sånn en radius av Guds herlighet rundt deg, og det blir så fritt, og det blir så åpent, og det er ingen demoner som kan komme til for å arbeide der. Så når du er på ruta di, min venn, når du går på det kartet som Gud har tegnet for deg, allerede før du var født, så vil der følge med det kartet engler til å rydde veien på det kartet,
sånn at du kan komme til dekka bord. Jeg husker det samme skjedde, og det var veldig nytt for meg det med den engelen oppe i Heddal, skjønte ikke hva den gjorde der og sånt. Og så var vi på kampanje i mai i Heidus Hattas i Ungarn. Vi hadde team med Jan Egil og flere her var med der. Og så står vi i sterk lovsang, og på en onsdag der så bare kjenner jeg at det er en varme, det hidder på det ene kinnet mitt plutselig, så jeg snur meg for å se hva det er, og der står en kjempestor engel som går helt opp til taket av teltet ved den venstre siden, ved høytalerne der. Jeg lurer på om det er litt begeistret for lydutstyr og sånn. Det står, jeg har sett det når det er ting som liksom går ut og sånn. Og da sto jeg så på denne engelen, han hadde gyllent, krusete, krøllete hår, og han hadde kjorten med gullbelte over. Og så står jeg, og så jeg blir jeg fascinert, og så spør jeg Gud, hva gjør han her? Og jeg hadde liksom et hår, jeg har hørt om helbredelsesengler, og de har forskjellige oppgaver, vet du. Er det en helbredelsesengel, sa jeg til Gud? Så sa han på engelsk, he's a guardian angel, sa Gud til meg. Han er en vaktengel, en som står her for å passe på. Så tenkte jeg, ja, det var jo litt kjedelig, liksom. Det kunne ikke være sånn mirakelengel eller litt sånn. Men så skjønte jeg, tilgi meg Gud, ikke sant? For det den engelen gjorde, det var at han har ryddet veien. Du vet at demonene som stod der med sine små piler og skulle ødelegge de møtet, de flaksa fløy når de så den kjempeengelen stod der. De hadde ikke mulighet til å komme til der. Og allerede før vi var på vei til Ungarn, så visste engelen, den var sendt ut på befaling fra Gud eller tunger eller hva det var, så var det engler som var sendt ut for å rydde veien. Når du vet noe godt der var på de møtet og gjennombrudd vi hadde, og vi kastet ut demonene hver eneste kveld, så de flaksa fløy bokstavlig talt, og vi hele teamet hadde kunnskapsord, og vi så mektige helbredelser og mirakler som skjedde der, spektakulære kunnskapsord, og vi underviste, vet du, drillet på kunnskapsord, og teamet fikk kunnskapsord, og vi stilte dem på rekke og rad, og de avsa sine kunnskapsord, og de fikk respons, og spesielt Jan Egil her hadde noen knallsterke kunnskapsord. Det var en der som hette, så hadde vi bussen på vei til møte, og så er noen som har fått noen ord. Ja, sa Jan Egil, vet du, jeg fikk et ord her, og fikk faktisk et navn, sa han. Jeg fikk tre ting, jeg vet ikke om det er samme personen, eller om det er tre forskjellige situasjoner. Jeg sa, bare si det du har fått. Og så, hva da heter han der? Frans. Jeg har fått et navn, Frans. Ja vel. Han driver med bageriser, lurer på om han var fransk brød, sånn. Nei, det var et navn. Nei, det var jeg ikke. Han var der, liksom. Nei, jeg har fått det. Og han sa det. Og der, og jeg fløyt i kunnskapsord, og en dame, hun ble helbredet på hørselen sin på et kunnskapsord. Og midt i alterkallet, når man kaller på frelse, så sa det en der nede som er bonden av Satan, sa. Kom frem liksom, og så ikke jeg hva som skjedde der, kommer der frem en, og han går i bakken, og er demonbesatt, så de holder og høyer og skriker, og masse mann oppe han, vet du, og holder han i bakken. Og vi står og betjener igjen, og så kommer denne mannen til slutt fram, for da står Jan Egil, og så sier han at jeg har fått et navn her, og det er Frans, og så har jeg fått noe trykk bak øynene, og så har jeg fått en sånn tvangs, jeg ser en tvangstrøye som er sånn bunnet, kanskje sånn som de har på psykiatrisk. Så talte han det ut, og så kommer det grinende fram, denne mannen som hadde lugget der og blitt befri fra demoner, og så kommer grinende fram og sier at min navn er Frans, sier han. Og alle som kjenner meg vet at jeg aldri hadde tort og så gått inn på sånn et møte som dette her, for jeg var så bunnet, sa han. Og så hadde han et veldig trykk bak øynene sine, så ble han med montant tilbredet, gikk i bakken der, fikk forandret livet sitt. Fordi at et menneske hadde bare et kunnskapsord, så gjorde det forskjellen for et menneske. Han fikk et nytt liv. En ny start, fordi at det var noen som var villig til å... Tenk å få et navn, det koster litt å bare si et navn. Tenk om du dummer deg ut. Tenk om det funker. Så han hadde flere sånne, vet du, det var så spennende. Og engelen som sto der, fikk se den engelen der. Det var så åpent, og det var så godt. Det er en engel som er sendt ut på de kartet som Gud har gitt deg. Do not provoke him. Ta deg i vare for ham. Hør på hans røst. Vær ikke i en strid imot han. Ikke mess opp det som han har fått i oppdrag å føre deg gjennom. Hold fokuset på troens opphavsmann og fullender. Vi må lære oss å samarbeide med himmelen.
I Josvas bok, Josva som var med Moses, han forlot ikke sammenkomstens telt. Han elsket Guds nærvær. Han stod på hellig grunn først, og så gikk han inn på stridens grunn. Som en seier herre. Josvas bok, kapittel 5, vers 13. Mens Josva var ved Jeriko, hentet det en gang. Det var før Jerikos mur falt. Da kom han inn i landet der. Hendte det en gang at han så opp og fikk øye på en mann som sto foran ham med et løftet sverd i hånden. Josva gikk bort til ham og sa, er du for oss, eller er du med våre fiender? Han svarte, nei, jeg er høvdingen over Herrens hær. Nå er jeg kommet. Da falt Josva på sitt ansikt i jorden og tilba og sa til ham, hva har min herre å si til sin tjener? Og høvdingen over Herrens hær sa til Josva, dra skoen av din fot, for det sted du står på er hellig, og Josva gjorde så. Mest sannsynlig så var det Jesus, høvdingen over Herrens hær. Fordi at Josva han tilba. Det kan jo være han tilba Gud, utenom engelen, hvis det var en engel da. Det er mysteriet i Guds ord, men mye sannsynlig var det Jesus. Eller så var det en Herrens engel som sto der. Hva som skjedde etter at han hadde sett denne mannen, nå er jeg kommet, sa han. Dra deg skoene, det var jo ikke akkurat noe budskap det. Ha med skoene liksom, punktum, that's it. Men Jerikos murer falt like etterpå. Englene hadde gått foran. Englene hadde gått inn. Og nå er englene klare til å gå inn på høstmarkene. De har vært klare i 2000 år til å bare løfte sine sverd. De løfter ikke sine ildsverd før vi løfter våre sverd. Og vårt sverd, det er åndens sverd som er Guds ord. Det er evangeliet. Og hvis vi kan løfte de sverdene i flokk, så skal høstmarkene komme inn i fullt mål. I fullt mål. Og så hører vi hans røst. Så hør hans røst, og så ni alle der og hørte deg hans røst. Hør denne engelens røst, liksom. Så står ingen plass at han talte til deg. I så fall så var det Guds ord gjennom Moses som geleider deg der. Men det står et veldig interessant vers i Johannes første brev, og i kapittel 2 der, først vers 20, og dere har salvelse av den hellige og vet alt. Vers 27, og den salvelsen som dere fikk av ham, den blir i dere, og dere trenger ikke til at noen skal lære dere, men som hans salvelse lærer dere om alle ting, så er det også sannhet og ikke løgn. Bli ham slik som den lærte dere. Salvelsen lærer oss hvor vi hører til. Salvelsen lærer oss hvor det fungerer og ikke fungerer. Hvis du prøver å være pastor og evangelist, så vil det ikke være gjennombrudssalvelse. Det vil ikke være en salvelse over livet ditt der. Det vil aldri fungere der. Hvis du er kalt til å være profet, men du er evangelist, så vil det ikke fungere. Men opererer du som profet, så vil flere mennesker bli frelst. Du vil ha mer resultater. For det at salvelsen er den røsten, den stemmen som lærer deg, løyper deg. Når du går på den veien som Gud har salvet deg til å gå, så vil du kjenne at her fungerer det. Når du tar en avstikker ut i en annen retning, så vil salvelsen forlate deg, og det vil ikke være resultater. Jeg vet om en sterk apostolisk gave i Danmark, evangelistisk. Han har en menighet på 30 medlemmer. Funker ikke det hele tatt, men han har vekt opp døde. Men ikke planer at han kan klare å få en menighet opp på beina. Han prøver, og det er gjevt å være pastor, vet du. Funker ikke det hele tatt, men du er verden når han funker ut på misjonsfelten. Er det ikke på tide å klippe bort greinene som ikke bærer frukt. Klippe bort de tørre i vårt liv og satse på de som bærer frukt. Og i denne konferansen her og nå så taler den hellige ånd individuelt. Jeg nevner ikke noen ting konkret, men den hellige ånd taler akkurat nå konkret til mange mennesker her inne, faktisk veldig mange, og viser døde greiner i livet ditt. Klipp det bort. Hiv det på ilden. Gjør de som funker. Ja, men det betyr at jeg må selge huset mitt og flytte dit. Ja, så gjør de da. I hele Norges land så er det pastormangel. Vi roper om at vi har for få evangelister, det er sant. Men sannelig så har vi for få pastorhyrder. Ja, den
menigheten oppe i Karasjok på 30 stykker som er uten pastor. Så går det kanskje en eller annet sted og kjenner på kallelsen, men prisen er for høy. Jeg flytter ikke, bare ikke nordover. Bare ikke nordover. Prisen blir for ubekvem, det blir for høyt. Så kommer Den hellige ånd, som er hjelperen vår. Og så løfter han blikket vårt. Han tar oss under haka som vi løfter blikket vårt, ser på Jesus. Og så er det ingenting annet som betyr noe enn å kunne glede Gud. Enn å kunne behage Den hellige ånd. Og hva er det som behager han? Det er å bringe sjeler til han. Det er det beste du kan gi Gud. De sjelene, de fortapte sjelene. Bring deg inn. Moses hadde et kall. Han hadde et kart. Han hadde ei løype. Han skulle ut fra Israel. Det som er problemet, det er at Gud har en plan, og vi er enige. Yes! Så vi er enige med Gud. Men det som blir problemet, det er hvordan vi utfører den planen. For vi vil så gjerne utføre den planen på vår måte. Men Gud har ikke bare en plan, han har også en strategi for å utføre planen. Og han hadde en strategi, og den var stor. Av og til så er vi redd for at hvis Gud får sin vilje, så blir det noe smått, og det blir sånn oppofrende med å bo som en munk i en hule i lang tid og sånn. Men det Gud gjør, det er så stort. Og Gud hadde en plan for Moses å føre deg gjennom Rødehavet, sprenge Rødehavet i to og bare gå rakt igjennom, drukne hele Egypterhæren og bare suse igjennom til seier. Det var Guds plan. Men Moses, han tenkte at nå skal jeg ta saken i egne hender her. Jeg kjenner kallelsen, og der ser jeg urettferdigheten. En egypter, en israelitt som slåss, og så går han og slår i hele egypteren. Det var for lein, liksom. Gud tok hele hæren og het Jafs. Han kunne bare ta en av han. Og det ble bare problemer. Og så måtte han vente, lytte til Gud. Og så hørte han Guds stemme i den brennende busken. Og så var det en annen mann som heter Jakob. Og det var en plan og et kart for han, og han visste det. Det var profetert, så han var enig med Gud. Men han tenkte at dette skal jeg ordne på min måte. Så ble han en bedrager, en løgner, lurte broren sin for å komme inn i den planen. Og så møtte han Gud, så møtte han Guds engel, så slåss han med Gud selv. Og så slo han i hofta, så han halta etter det. Han ble en annen mann etter det der. Det som betyr fruktbarhet. La Gud ta over. Av og til så må Gud knuse våre initiativer og produktivitet og energi og entusiasme for at han skal komme til med sin kraft. Han trenger ikke vår prektighet, våre ressurser. Vi trenger hans ressurser. Og der begynte det for Moses, en mektig mann. Han var den mest ydmyke mannen på denne jord. Han skrev det selv. Jeg står i Mosebøkene. Jakob ble slått i hofta. Vi skal straks slutte. Han prekte langt over tida. Saul kunne ikke vente på Gud, eller vente på Samuel. Så han ofra. Han gjorde det på sin måte. Og der røyk hele tjenesten og kallelsen hans. Og så taler Den hellige ånd akkurat her og nå. Nå skal vi straks gå inn i betjeningen. Og Den hellige ånd kommer til å vise mange mennesker her inne at du og Gud har vært enige i den planen, og du har vært så frustrert, for du har ikke tenkt hvordan du skal gjøre det. Jeg tenkte som forretningsmann at jeg skulle finansiere min egen lønn og ikke belemre partner med sånne ting og hadde en plan på det, men det funket ikke. Det var ikke sånn Gud hadde tenkt det. Så det der ble bare skjært bort av tre, og så måtte jeg gjøre det som var Guds plan. Og det funker. Det funker 100%. Så det finnes et sted, et kart som viser et sted. Han er gått for å berede oss et sted. Vær der salvelsen er. Og den salvelsen som dere fikk av ham, den blir i dere, og dere trenger ikke til at noen skal lære dere. Men som hans salvelse lærer dere om alle ting, så er det også sannhet og ikke løgn. Bli ham, slik som dere lærte dere. Salvelsen skal lære dere. Nå skal vi ha betjening av mennesker. Hungrende hjerter. Det er ikke smått det å være frelst. Du har fått til disposisjon. Jeg hadde en drøm her siste uke, faktisk.
Dere leste en bibel som det var flettet inn masse mennesker som hadde puttet inn masse egne ting i bibelen. Og så er bibelen smuldret opp, og de der som er menneskelagt nå, de smuldrer bare opp. Og så plutselig var en ny scene der jeg kjørte en bil, og bakspeilet var knust, sånn at du kunne ikke se det som var bak. Og så glemmer vi det som andre Guds generaler har gått igjennom. Vi må lære av historien. Og så jeg den tredje scenen, så kom jeg til et land som lå rett ved siden løfteslandet Israel, og så var det så lite, og jeg hadde ikke hørt om det. Jeg tenkte, hvor er det på kartet? Sånn, når jeg så innbyggerne, og det var masse tiåringer som var på en måte soldater, og det gikk med svære geværer, og de var redde og forskremte, og ingen løsnet et skudd, og ingen visste hvordan du skulle bruke geværene. De bare løp og var redde, men de hadde våpen. Mektige våpen, og sånn er det av og til i Guds rike, at vi har så mektige våpen. Vi har engler som er sendt i vår vei, men vi vet ikke hvordan vi skal forløse englene, og vi forløser englene ved å lyde Gud, gå i kallet. Så kommer han til å gjøre det. Kjære himmelske far, jeg priser deg, Herre, for du er den som kaller nå, Herre. Du er den som viser hver enkelt her inne og kutter av døde greiner, sånn at vi kan bære mye frukt, Herre. Og jeg takker deg for at det skal du bli herliggjort, Herre, at vi bærer mye frukt, Herre. Og jeg bare ber deg, far. Jeg ber deg, far, i Jesu navn, at du bare skal fjerne alle døde greiner nå, i hvert enkelts liv, i oss alle sammen. Og så skal du gjør oss til et frukttre som bærer masse frukt. Og jeg takker deg, Herre, for at noen her største hindring er frimodighet. Jeg takker deg for at du skal bryte den hindringen i kveld, i denne ettermiddag, i Jesu navn. Du skal bryte denne hindringen av mangel på frimodighet. Og jeg takker deg for at du skal gjøre det ved å fylle oss med din hellige ånd. Jeg takker deg for det, Herre. Jeg takker deg for det. Ja. Yes. Kan vi reise oss opp? Kan musikerne gå på plattformen og spille litt dempa? Yes. Ja. Vi gjør det rent praktisk nå. Gi bare litt instrukser. Forbedreteam her i Himmelpartner, de fleste sånn skilt på seg, tror jeg. Ikke alle som har det, men det er tre grupperinger som nevnt. Dere som har sanger inne dere, bilder, kunstnere i det kunstnersiktet. Der er forretningsfolk, og der er hyrder, hyrdetjenester. Det er ikke bare liksom pastorembeten, liksom, men det er hyrde omsorgen for andre mennesker. Vi skal gjøre det sånn at vi rydder litt stoler her. Vi skal be for alle som ønsker det, så vi tar bare god tid. Du som ikke føler for det, du kan gå ut og forlate rommet etter hvert sånn. Det gjør du som du vil. Bare her inne så beholder vi roen. Vi tror at det profetiske skal flyte, at det er mange som skal få en hilsen. Det kan ikke vi styre, det styrer den hellige ånd, men vi tror at han vil gjøre det. Vi skal gjøre det sånn at først nå så vil jeg kalle fram de tre grupperingene forretningsfolk. Hvis forretningsfolk kan stille seg i det hjørnet der. Og så alle som har kunstner, altså, det er ikke sånn at du har liksom i telefonkatalogen at du er kunstner, det er ikke det jeg snakker om, men at det finnes en kreativitet inne der som har med kunst å gjøre. Altså kunst, alt som har med dikt, poetisk, bilder, alt som har med forming å gjøre. Det kommer frem i midten. Hyrdetjenesten kommer frem her på denne siden, sånn at vi grupperer det, vi skiller det litt. Og så kommer det mennesker og så ber for dere individuelt. Dere bare går til hver post. Kunstner, så kan dere bytte litt, for kanskje noen har begge deler. Vi bruker god tid, masse tid her. Forretningsfolk på den siden der, og er du begge deler, så bare går du over dit etterpå. Kunst, dere som kjenner at det finnes noe uforløst i det når det gjelder kunst, her, hyrdene der. Så kommer vi etter hvert, når dere kjenner at nå har jeg blitt betjent, så trekker dere tilbake. Og så kommer vi til å bevege oss gjennom hele salen.
Og alle som står her, får forbønn, og hvis du ikke har forbønn, så må du gå. Og så er vi aktive i ånden, vi er i tilbedelse, vi er for Herren. Gud kommer til å tale til enkeltindivider før du får forbønn, mens du står der. Så kommer Gud til å meddele noen noe der du står. Så vent på Herren, ha tålmodighet, ha god tid. Vi bruker halvannen time nå. Og så er vi bare i bønn. Det er middag klokka 5. Og så er det møte klokka 7:30. Vi skal jo be for mennesker klokka 7:30 på møte. Og så er vi bare i Herrens nærvær. Amen.